Det var dejligt. Det var dejligt. Ja. Der har vi toppen, ja. Hvor er Adrian? Endelig! Her har vi vannet, her skal vi grille litt. Så har vi toppen der oppe. Det blir digg. Det er varmt også, det blir faktisk deilig med et skikkelig isbad. Her er Pedro, du bader. Ja, målet. Ja. Første på valget, egentlig. Ja. Nå er det ute, så nå må du bare... Ja, kukken er gutt. 22, 23. Det var mye. Kaldere enn havet, faktisk. Det var sikkert bare, skal gjette, 5-6 grader. Deilig! Hva sa du til isen da, Peder? Hva sa du til isen? Du hadde et dårlig stu på, for jeg kjenner ondt i trynet. Ja, faen! Det er bra! Så, takk! Skal jeg få kjempe bak det? Nei, ja! Liten rastepause. Vente på de andre. Nærmere å stoppe den. Ferdig med dronen. Mistet signalet et par ganger, men det gikk bra, det gikk bra. Og så stod man og hovret i lufta plutselig, så jeg... Hva faen? Jeg var jo opp med den. Jeg prøvde egentlig å få den til landing, ikke sant? Ja, ja. Satan!